Velkommen til Kristoffer Skau som på vei inn døra her. Espen? Nei. For det på høyden psykisk og fysisk. Ja, jeg tror det fremdeles. Tredje uke på rad. Det vanskelig å holde det lenger enn tre uker, men jeg tror faktisk at det det fremdeles en uke til. Du mener det? Ja, jeg kjenner i hvert fall kjenner ingen svakhet selv. Jeg synes jeg... Du synes jeg skal legge lista litt høyere? Ja, jeg synes i hvert fall ikke du har vært... Jeg synes ikke du har på en måte fått testet meg maks. Hva med å drikke en liter vann fra egne sko da? Jeg tror ikke hvis du finner på litt sånne ting, det jo liksom på gang på en annen vis. Ja, men det faktisk så kan Hasse komme inn her nå med ingrediensene. Her har vi en liter vann. Sko har du antageligvis på beina fra før. Kanskje hold den over bøtta så den ikke mister det sølt. Det skylder å gjøre oppmerksom på at Kristoffer bruker størrelse 51 i sko. Du kjøper sko på Lillestrøm, en spesialforhandler der oppe. Ja, åh. Det blir jo ikke rent vann. Nei. Det blir det jo ikke. Det kanskje ikke, nei. En liten puff. Åh, ja, men den fin. Den. Det lukter litt loft. Akkurat spist av den. Ja, har du prøvd å drikke fra de skoene der tidligere? Nei, aldri. Jeg har aldri drukket fra disse før. Det renner ikke ut da, se! Jo, nå piffer det litt ut av toppen her, sånn lufter ut toppen. Nå sier du det, ja. Det var så å si helt tette. Nei, nå kommer det her, kommer det ut av toppen. Ja, hold den litt mer i vannrett da. Ok. Hvis du holder den... Sånn? Ja, sånn, ja. Skal du holde opp i den? Nei, nå kan du holde opp i. Sånn. Nå holder det seg, tydeligvis. Jo, ikke noe at det rant ut litt. Ja, det var en lite vann, det er Kristoffer. Oppi skoene di. Løsning på beltet. Ja. Dette skal Kristoffer nå sette til livs. Ok. Nei, da kjører vi. Ja, da kjører vi. De skoene her kjøpte jeg i 89. Det drikkes tett her nå. Oi. Smaker litt sånn, litt surt. Eller ikke sånn surt, men ikke som det noe i. Så når du har drukket cola, så har du hatt melk opp etterpå? Ja, riktig, ja. Er det mye igjen? Der satt den. Er den tom? Piece of cake. Skoen er tom. Piece of cake. Gi meg oppgaver, Espen. Jeg blir så lei av dette her.